Morgen, folkens. Da er vi på vei til Fetsund for å møte Ronny. I dag er det 24. august. Klokka er 8:15. Vi skal på åpningsjakt i Sverige. Starter i morgen. Bilen er full. Enzo er klar. Jeg er klar. Ronny er antageligvis klar. Så nå køller vi på. Yes! Rolig. Enzo, her! Apport! Her! Apport! Den datta faen, gjorde den ikke det? Enzo, apport! Her! Ja! Kom her! Apport! Ja, finne pipen! Apport! Ah, flink ut! Apport! Apport! Lever ute da. Ah, fy faen. Litt av århøne. Ja, se den her, altså. Ja. Se den her. Ja, var den fin her. Ja, var den der, ja. Ja, visst. Ah, ja, første fuggeren, vet du. Ja, første fuggeren. Ja, første pippen, da. Nei, ja, rolig, rolig. Rolig, ja, se. Rolig. Ja, første pippen, da. Ja, visst. Nå har det vært veldig mye stang ut. Fy faen, det er helt vilt. Masse fugl. Akkurat tatt opp et svært storfuglekull. Og så har det vært, antageligvis vært et orrekull her også. Som han sto på etter vi fikk slappe av litt. Og så har han tydeligvis denne slått seg opp. Så da... Ja, ble det som det ble da. Ikke helt sånn som man ønsker det, men han har i hvert fall stått på den, og så fikk jeg i hvert fall inn et skudd. Så ja, det er en grei start, men fy flate mange sjanser vi har hatt i dag, altså, herregud. Men han har ikke gjort noe strøken jobb i dag, altså, han har rampa veldig når fuglen har gått. Store kull, og det har vært vanskelig for han. Så fort det går fugl, så er han... Da er han på, og da reiser han bare ett og to kull på en gang, og det har vært veldig frustrerende, altså, men
Vi får bare jobbe videre. Men endelig en felling her på barn. Det var litt kult. Du har bjeffa litt, altså. De gjør noen kikker og vifter noe voldsomt. Nå vet jeg faen ikke hva det er. Sitter fuglet oppe, kanskje? Jeg satt den der. Apport! Fy faen, så kult! Så jævla bra! Gjødden på fugl i tre. Først sto på den, og så gjødden på den. Tror du faen meg det var en århane? Ja, men så flink! Ja, hva var pipen der, da? Bare en liten en der, da. Så flink, kom igjen. Ja, fy flate. Se der, ja. En liten århanakylling, da. Ja, den er ikke svære enn så. Nei. Kom hit, da. Her. Ja. Det har... Nå ble det en liten århanekylling. Veldig liten nå, synes jeg da. Men det var kult. Det har jeg aldri gjort før. Han ble fota, tok stand. Og så fløy han over en kul over en hogstflate her. Og så hørte han bjeffa to ganger. Og så kom jeg over her, og så drev noen sulla rundt det treet der borte. Da tenkte jeg, ja, det sitter det kanskje oppe da. Akkurat når jeg sa det, så løftet han fra meg fra treet, og så utover myra her, så det ble litt langt hold, men han datt jo. Ja, se på den da, jeg tror. Ja, se på den da. Se her da. Se her. Å, så fin pipen da. Ja, så fin pip. Se her. Du? Nei, kom hit da! Kjære! Veldig liten, ass. Jaha. Se den da, Enzo. Jaha. Nå er det fin en pipa, hæ? Er den fin den da? Jaja. Det har løsnet litt i hvert fall. Det har løsnet litt nå, fy faen. Jeg har jo sett noen fugler da, men jeg har jo bomma, og Enzo har rota litt, for å helt ærlig, så. Men vi kjører på. Jeg har ikke mye annet å gjøre, hva mener du, Enzo? Ja, flink ut var du der. Da var du flink ut. Flink ut, kom igjen. Ja, kom igjen! Flinke gutt, kom igjen! Kom igjen!
kom inn her så. Ja, kom inn. Her. Ja, fin pipe. Jævla pipe. Sitter nede i dette her, vet du. Garantert. Ja, kom, skal vi ta den. Ja, fin. Ja, han vært her, ja. Jeg fant den svete, tror jeg. Og så kan han. Det er bra. Eller er han nettopp der? Ja, kom inn! I alle dager. Ah, flink ut, Enzo! Flink ut da, apport! Ah, men så flink! Pass på litt her, kan du faen meg sitte mer her? Det tror jeg var i Årøen da. Det tror jeg. Ja. Der er den. Der er den. Ja. Det er litt av Årøen igjen. Ah ja. Ja, nå har det virkelig løsnet. Nå får vi situasjonen på situasjonen. Det er et fantastisk, helt vanvittig område her da. Jeg satte to årfugler, to århøner. Veldig kort hold, og det, der var akkurat sånn som vi ville at han skulle gjøre. Fy faen. Ganske lang foting. Eller i hvert fall en ganske lang situasjon. Kom en helt opp av fuglen og satt der hvor Enzo er nå. Kommer jeg der sånn. Jeg ser han er på setet der nå. Så skjøyte jeg han i glenna her sånn. Så landet han der. Ja, flink ut! Så der er litt fugl. Det er litt regn på linsa, se. Det er litt fugl, men det er mye årfugl. Jeg har sett et stor fuglekull. Som jeg fikk midt i trynet, i hvert fall deler av det. Og så har det vært små kyllinger, små årfuglkyllinger. Forholdsvis hvert. Så, men. Virker som det løsner litt for Enzo også. Det er jo dritkult. Han har vært litt heit. Men det virker som det begynner å ta seg opp litt. Så dette tar vi absolutt tak i med. Kjempekul situasjon. Kjempemoro. Kult altså. Så virker det som styrtingen sitter litt, og så driver vi ikke med det. Så det skal bare køle på videre. Jeg tror jeg ser den. Ja, og der. Det var ikke den.
flink ut. Enzo! Han apporterer ikke lenger da. Gjør ikke det? Nei. Enzo, se her. Ja, her. Han er ikke interessert i dem engang. Ja, men se der du! Å, så flinke gutt!